undervises det i to språk. I've been fighting all my life to be myself, in many ways. Jeg prøver jo å ta tilbake den sjøsamiske identiteten. Jeg synes det vanskelig, av og til så føler jeg at jeg bare later sånn, at jeg prøver å lure noen, liksom. Being a male dancer in Syria, it's very challenging. I was born and I was raised in a refugee camp. So when I'm in the camp, I cannot say I'm a dancer. But when I'm in the city center somewhere, I would meet somebody who saw me on stage and, oh, we are proud of you, that's very nice what you did. During the war, those racist, extremist people who came to our country, they were following all the art and history and trying to destroy it. And then I was famous already in Syria and they start to threat me and they wanted to cut my head. Unge Stina var en veldig redd og beskjeden jente. For jeg hadde sånn ekstremt dårlig selvtillit med mobbing og vanskelig i oppveksten. Og det har vært ønsket mitt gjennom hele livet. Å finne veien til å jobbe for noen ting, og tørre å tro på seg selv. Og for meg har det vært en kjempelang prosess. Min mormor er sjøsame, fornorska sjøsame. Hun har levd hele sitt liv uten å ville fortelle noen at hun var same. Skolen undervises det i to språk. For det første skal barna lære å skrive samisk. Det undervisningen er noe komplisert for lærerne. Når mormor var 12 år, så sa læreren hennes at fra og med i dag så er det forbudt å være same. Det finnes ikke same, og det er forbudt å snakke samisk. Selv så sier jeg at de kunne like godt ha skutt oss. Vi finnes ikke lenger, liksom. Vi finnes ikke mer, vi er ingen. My reaction to the threats that I always kept in my mind, it's dance or die. So that's why I have my tattoo on my neck, dance or die. This is my motto in life. Live the way I want or I die, because you're not worth living if you are not yourself. Jeg er jo opptatt, veldig opptatt av min sjøsamiske identitet, sånn at, og jeg føler at jeg har jo prøvd, det har liksom blitt så viktig for meg å ta den tilbake. Det er mange som påpeker at jeg ikke ser samisk ut, og jeg strever med det her med å føle meg samisk nok. Så det at jeg gjorde tatueringene mine, for eksempel, det er jo for at jeg vil så gjerne at det skal synes, for jeg klarer liksom ikke å vise det. Jeg ser ikke utpreget samisk ut, og nå som det er permanent på kroppen min, så er det jo absolutt en del av min identitet, tenker jeg. The Dutch National Ballet, they saw me, and then they brought me to the Netherlands. I had a, let's say, political war in Syria, but here I'm facing social war in Europe because of the way I look. When I'm dancing, I'm just in different dimension. I translate my emotions into movement. I can see myself in any place I want. I can feel myself in any situation I want. Because when I'm dancing, it's the only way that I am totally myself. And when I'm dancing, it's the only place where I love myself, where I feel myself. Samene er urbefolkning i Norge, Sverige, Finland og Russland. De har jo et land som heter Sápmi. Og samene har vært utsatt for stor grad av diskriminering i Norge i over 1000 år. Samene eid land, og nordmennene kom dit og ville ha det landet. Og da var det spesielt sjøsamisk befolkning det rammet, fordi de var etablert. De var småbønder. Så veldig mange ble brent under heksebrenningsprosessen. Religionen ble helt borte. Alle sjamantrommene ble brent. Alle sjamanene ble brent. Og når jeg jobber med koreografi, så tenker jeg... Jeg jobber jo emosjonelt med det på en måte. At det handler om uttrykk, følelsen av å ha tapt noen ting. Og utryggheten som man føler i det, og usikkerheten. Også stoltheten da, som også finnes der et sted. Det er masse emosjoner knyttet til det. Jeg tror at du har stor mulighet til å uttrykke
sjela di liksom på et vis til å, ja, til å utlevere litt grann hvem du eller hva du føler og hva du opplever gjennom bevegelse da. My private life is not stable. I don't even have a passport. But my professional life as a dancer and as an artist, it's amazing life. It's a great life. So I run away from my personal life to my professional life, and that's how I like myself. And I would present myself as the dancer, not the refugee. Det ikke en kultur som vi bare tilfeldigvis har mistet eller glemt fordi vi ikke hadde lyst. Det fordi den aktivt har blitt tatt ifra oss gjennom flere hundre år gjennom fornorskning. Det tapet av kultur og identitet det så stort og det sitter så dypt i deg. Og i henhold til samisk tradisjon så sier man at dette er 7 generasjoner har kommet gjennom et sånt traume. Det som jeg tenker at det man kan se da, det jo den sånn ekstremt dårlig selvtillit som går gjennom min familie. Så utrolig lavt syn på seg selv. Og det klart at da bærer man det med seg både mentalt i måten av å være på og leve på, men man bærer det også med seg fysisk i kroppen sin. Og danse er en måte å få det ut på. When I faced something really sad in my life, I would go to the studio and dance my emotions so much, so much. I just cry it with all my body. I sweat it out. I sweat my tears. I don't just cry them from my eyes. And when I'm feeling so tired after, I feel the pleasure that while this bad feelings got out of my body, and then I just stand up again, strong again, rising again and facing everything again. Jeg tror det essensielt for den mentale helsa at det mennesket at man får lov til å være seg selv og får lov til å respektere seg selv og finnes. Og det også viktig for at vi skal kunne akseptere andre mennesker at vi får lov til å kjenne på hvem vi selv Så det har liksom blitt et mål for meg å gjøre mormor stolt av hvem hun da. Og at jeg skal få lov til å være den jeg We are people like you. I learned a lot by living the war, by being unaccepted in the society because I'm a dancer. That taught me a lot, and that made me the person I am today. If they will ask me to live my life again, I would live it again in every single detail. Vi må bare alle sammen ta den tiden vi trenger for å komme dit vi skal være, og jeg har brukt lang tid. Og det greit.